Hei og velkommen til denne serien som vi på Nasjonalbiblioteket har lagt i anledning pest og pandemi i vår samling. 2020 blitt året for smittsomme sykdom, og når vi ser korona og covid og hva det gjør med hele verden rundt oss, så føles det som det noe helt nytt. Byer stenges av, folk går i karantene, vi på jakt etter vaksiner. Men når vi på Nasjonalbiblioteket begynte å kikke på dette her, så ser vi at det er ikke sant at dette er nytt. Tvert imot så er det sånn at vi som lever nå, vi lever i et lite historisk vakuum. En kort periode etter antibiotikaen ble oppfunnet, og etter at vaksinene kom, hvor vi ikke har hatt smittsomme sykdommer, som har slått oss ut på denne måten. Men hvis vi derimot ser bakover i historien, så ser vi at det å bli truffet av en pest, det å bli truffet av en smittsom sykdom, til og med det å gå i karantene, det har vært noe som har preget den menneskelige erfaringen helt grunnleggende fra starten. Og det bestemte oss for at vi ville forske i. Så vi har hatt et prosjekt hvor vi har gått inn i vår egen samling og andre samlinger, for å se hvordan pest og pandemi, epidemier og sykdom har preget oss mennesker gjennom historien. Og med meg her i dag så har jeg Chris Nyborg. Han historiker her med Nasjonalbiblioteket, og han har vært en av lederne for dette prosjektet. Og da må jeg nesten starte, Chris, med å spørre deg og du som kan dette. Hva tid opptrer pesten eller den smittsomme sykdommen først i menneskets historie? Vet vi det? Nei, men det er så langt tilbake som vi kommer i de kildene vi har, og da er den vel der før det også, antagelig. Vi har det tilbake i antikken, og vi har sporet i det i de aller eldste nedtegnelser som finnes av menneskehetens historie. Og det er, når du går inn og kikker på dette, er det bare, altså er det liksom ting som leger og historikere har vært opptatt av, eller er dette som, altså hvem er det som skriver, og hva er det som man finner om dette, når du går tilbake til den eldste historien? Nei, det vi finner jo alle typer kilder som går an å finne, men det er klart, det er begrenset hva vi har fra det aller eldste da. Det blir jo mye historikerstoff, men det er jo åpenbart at dette har vært noe som har påvirket hele samfunnet hele tiden. Når disse epidemiene, pandemiene kommer, så kan du ikke bli upåvirket av det. Altså noe så enkelt som å finne et regnskap fra tidlige tider, så kan man se det. Altså, man ser skatteinngangen som går ned, ikke sant? Ja, skattebetalerne har dødd. Ja. Så alle slags kilder vil jo avspeile en sånn stor epidemi. For inntrykket mitt når jeg begynte å kikke på dette, er at dette er litt sånn som klima. Altså, vi snakker veldig mye om klima i dag, ikke sant? Om at nå er det klimaendringer som kommer, og det vil endre samfunnet vårt. Mm. Og så glemmer vi at det er en av de viktigste endringene historisk har alltid vært klimaendringer. Altså, samfunn faller sammen når det blir kaldere, når den lille istiden kommer, du ikke kan produsere flom, jordskjelv og så videre. Og mitt inntrykk når jeg begynte å lese, begynte å se på dette, det er akkurat som å ta på seg et par briller som bare ser pest, ikke sant? Er jo at store samfunnsendringer historisk tilbake i antikken også har hengt sammen med dette. At det er sånn, plutselig, så, når er den store pesten over Roma, folk dør ut, du har ikke soldater igjen. Kulturer dør ut. Ja. Menneskene blir borte, og kulturer deres med dem. Det er et sånt trekk som går gjennom hele historien, altså, når dette kommer. Og så blir det selvfølgelig koblet med religiøse forestillinger av alle slag. Altså fra de eldste religioner vi kjenner, og fram til dagens store religioner, så opptrer pest og smittsom sykdom på et eller annet vis. Altså, Bibelen er full av sånt nå, ikke minst lepra, spedalskhet, som nevnes der veldig mye. Ekstremt, det er helt sant. Og som en sånn form for, blir sett på av samtiden, og som en Guds straffedom, og folk skal ut. Og det er vel noe av det som i det nye testamentet kjennetegner Jesus, at han da ikke ser på de spedalske som spedalske, kan man nesten si. Ikke sant? Han prøver å fjerne stigma ved sykdommen. Men dette henger igjen hele veien, altså. Vi skal bare 150 år tilbake, så var det 12 leger i Dumfries i Skottland som satt seg ned for å finne ut hvordan kolera sprer seg. Med 11 mot 1 stemme så kom de frem til at den er ikke smittsom, det skyldes slett livsførsel.
Så det vil si at den diskusjonen om covid-sykdommen nærmest selv påført, enten fordi at du har syndet mot Gud, eller fordi at du oppfører deg dårlig, eller om det medisinske årsaker av smitte, den lever helt frem til 150 år siden. Ja, da var det demokrati på sitt verste, ikke sant? Hvor 12 menn kommer sammen og finner ut at nei, det er de fattige, og de med slett moral kan skylde seg selv. Og dette en del av de tingene vi skal gå inn på i denne serien etter hvert. Vi skal snakke om en del andre, men du, Chris, jeg må da spørre deg. Fordi at vi jo et nasjonalbibliotek som passer på den norske historien mer enn verdenshistorien. Vi har veldig lite materiale fra antikken her. Men hvis vi da skal se på vår historie fra Norge, hva tid dukker pest, pandemi, smittsom sykdom opp i våre samlinger av vår historie? Ta vår historie først da. Ja, nei, det dukker jo opp omtrent på den tiden hvor vi virkelig kommer inn i historisk tid, egentlig. Altså der vi får nok kilder til å skjønne samfunnet ordentlig. Ikke bare arkeologiske kilder, men også skriftlige. Vi er på midten av 1200-tallet når lepra er såpass omfattende at det blir opprettet lepra-sykehus i fem norske byer. To stykker i Bergen under Magnus Lagabøte. Det er sant? Ja, det er helt sant. Når vi snakker om spedalskhet, de opprettet hospitaler, som på folkemenne ble spitaler, som blir spitalsk. Sånn at ordet spedalsk er bare en sånn forvrengning av hospital. Så denne sykdommen ble ikke bare knyttet opp mot det bibelske og straffedommen og alt mulig rart. Den blir også knyttet opp mot en sånn aktiv innsats for å isolere og om mulig lindre sykdommen. Så de første sykehus som vi kjenner i vår historie, det er hospitaler opprettet for spedalske, som er roten både til sykehusordet, altså hospitalet på en seng på hospitalet, og ordet spedalsk? Ja. Jøss, det visste jeg. Ja da, sånn er det. Ikke sant? Du lærer noe nytt hver dag. Ja. Men da, du kan si at altså fra 1200-tallet har vi det. Da begynner det å dukke opp, men det er jo lite. Men det kommer her og der hint av ting. Så kommer jo liksom mer og mer på 1300-tallet. Og 1348 er på en måte det store punktet her. Pesten kommer. Det er jo 1340 at pesten kommer, men det er veldig upraktisk, fordi at jeg leste en bok som barn som heter «Det kom et skip til Bjerregvin i 1349». Ja. Og det gjorde det muligens. Det var jo 1349-bølgen med pest som virkelig, altså denne 1348, blussa opp, skremte vettet av folk, men døde ut i den kalde vinteren, ser det ut til. Så kommer 1349, og så går alt på trynet det året, altså. Vi snakker en tredjedel eller mer av befolkningen som utslettes. Og dette er svartedauden? Ja, det er svartedauden. Ja. Og i dag så snakker man jo noen ganger om at nå er det noen som har dødd av svartedauden i Kina. Denne pesten eksisterer jo fortsatt. Det er det jo ikke. Svartedauden var ferdig i 1350. Og det var en kombinasjon av byllepest og lungepest. To aggressive pestversjoner som opptrer samtidig. Som bare suser gjennom samfunnet så fort mennesker klarer å bære med seg smitten. Akkurat, så det vil si at når man da leser at nå er det svartedauden slår til i Usbekistan og Kina og Mongolia og sånne plasser, så er det byllepest egentlig. Nei, stort sett byllepest, ja, det er det de mener. Men det er jo en sånn grei for å få forståelsen for hva. Så grunnen til at svartedauden står liksom frem som den store pesten i en periode på 200-300 år, hvor pester treffer Europa jevnlig, det er kombinasjonen. Altså at det er en... Ja, den blir så voldsom, og så er det den første virkelig store siden antikken. Nettopp. Sånn at dette har jo ikke vært friskt i folks minne. De har hatt frykten sikkert, og de har hatt små epidemier og utbrudd her og der, men plutselig så kommer den her første virkelige pandemien, altså. Så du sier at mellom antikken og svartedauden, så er det en periode som ligner litt på den som jeg beskrev i starten nå. Altså en periode hvor man har vært forskånet for disse store utbruddene. Mm. Og så har man kanskje glemt litt og fokusert på de spedalske. Ja, vi kan bli lurt litt av mangelen på kilder fra den tiden. Man kaller det ofte mørke århundrer og sånt som ligger mellom der, men mye tyder på at det har ikke vært de her store epidemiene som har spredt seg over hele verden. Men derfra ut så eksploderer det, gjør det ikke det? Ja, det gjør jo det. Altså, og vi og for så vidt også Riksarkivet sitter jo også på veldig mye originalmateriale fra den gang.
Og da, det bare baller jo på seg, ikke sant? Og når vi har begynt å se i samlingene her, så finner vi jo ut at det er ufattelig mye materiale vi sitter på, som kan beskrive disse tidligere pandemiene. Og som vi kan gjøre så mye nytt og spennende med materialet vårt, fordi vi har digitalisert det. Ja. Vi kan søke og analysere og få en datamaskin til å fortelle oss hva er det vi bør lete etter inni her. Ja. Det er det som er så fryktelig spennende for oss nå, da. Men da har jeg et dobbelt spørsmål til deg, Chris. Fordi at, altså, så på, dette ordet pandemi synes jeg litt rart. Mm. Det synes jeg sånn påfunn ord. Mm. Nå brukes det mer og mer, men det, altså, det er pandemic, en epidemi som blir global og som går ut og så videre. Men, men det er jo ikke det ordet jeg forbinder med det vi snakker om. Det er jo pest som er det ordet alle forbinder med det. Men så vidt jeg har skjønt, så er det så pestene, de har jo et endepunkt, har de ikke det? De har jo det i norsk sammenheng, så har de i hvert fall et klart endepunkt. Ja. Og det endepunktet er rett og slett 1654, der stopper det. Ja. Men fra svartedauden og fremover, så er det sånn rundt hvert tiende, hvert tjuende år, så kommer det en ny pest. Ja. Det som gjør at vi ikke snakker så mye om dem, er nok det at de stort sett var lokale. Ja. De spredde seg ikke i samme grad som andre. Og vi ser at de første ordentlige karantenetiltakene kommer i 1624. Og år etter kommer det pest, og den sprer seg ikke utenfor Bergen fordi de følger de karantenereglene. Ja, for det jeg skulle til å si, det er sånn at folk blir immune, eller folk lærer seg å ta tiltak, eller er det begge deler? Muligens immunitet til en viss grad, men vanskelig å vite helt sikkert. Mm. Fordi vi vet for lite om hvem det var som døde i de tidligere epidemiene. Men tiltak er viktige, og der er det noen sånne naturlige tiltak. Altså, du har ikke lyst til å gå i nærheten av et hus hvor det er pest. Nei. Det er sosial distansering inntreffer helt naturlig, fordi at pest er noe fælt nå, som du holder deg unna. Og du sier at i 1624 så finner man altså at Bergen innfører karantene. Ja. Hva slags karantene er dette? Er det forbud mot å reise inn og ut av byen. Nettopp. I første omgang. Og så begynner man med pestlasaretter noen få steder, men ikke ofte at de faktisk oppretter det, men det skjer. Ja, for noe av det som slår meg når jeg leste min på dette, det du er inne på nå, er hvor like de tiltakene man brukte for 500 år siden, og 300 år siden, og 100 år siden, de tiltakene som var liksom helt nye og sjokkerende for oss under koronaen, var. Altså, man innførte karantene. Jeg leste akkurat fra England på svettesyke og en av pestene der på 1400-1500-tallet. Hvis et hus, for eksempel huset til Thomas Cromwell, den store politikeren under Henrik den 8., blir rammet av svettesyke, så er det umiddelbart som skjer, lapp på døra, 30 dager, isolasjon, naboene må komme med mat. Ja. Legg mat ut forbi døra, slipp ikke ut. Nei. Helt og fullt. Det andre de gjør når det kommer pest, stenger av havnene. Ingen internasjonal handel, slipper ikke inn portugisiske sjømenn eller nederlandske sjømenn inn i byen. De må være igjen på båtene, cruiseskiper som ligger rundt i Norge. Altså det er veldig likt, rett og slett. Ja, ja, ja. Det er det. Og vi ser også at reaksjonene på det er jo mye av det samme som nå også. Altså, det er ikke gøy å bli satt i karantene. Nei. Og vi ser også at eksempler på at karantener brytes. Altså, ja. I det siste peståret, 1654, så blir Drammen, eller Bragernes den gang, rammet av det her. Og det skyldes at et av kongens skip kommer fra København og har med seg pestsmitte. Det allerede syke mannskapet driver og losser der. Ja. Noen skulle tjene penger selv om det var pest, og så går det galt. Det høres ut som hurtigere ut, eller ikke? Tilsvarende dette med å hytteforbudet som vi har hatt nå, hvor man ikke fikk lov til å overnatte utenfor egen hjemkommune. Vi ser 1654 igjen. Noen må ha reist fra Kristiania til Trøgstad, og med det resultatet at ca. en tredjedel av befolkningen i Trøgstad i Østfold ble utslettet. Noen tok med seg smitten. Noen tok seg smitten, og jeg tror vi skal være veldig glad for at korona tross alt er mindre smittsom, er mindre farlig enn... Veldig mye mindre farlig på alle måter. Men da kan vi jo gå over fra pesten og fram mot vår tid, for det er jo andre epidemier som blir, som preger oss, som treffer oss, som kan kalle pandemier etterpå. For når pesten forsvinner, hva er de pandemiene eller sykdommene vi kan ha sitt på etter det? Ja, kopper var veldig utbredt.
Vi har ikke jobbet veldig mye med den nå, men vi finner veldig mye spor etter det i sakene våre også, så der det egentlig bare å begynne å lete hvis man vil vite mer. Forferdelig sykdom, også en spennende sykdom, for det den første sykdommen vi klarer å vaksinere oss bort fra, og som vi faktisk klarer å utslette på verdensbasis. Så det er en interessant sykdom å ta tak i. Vi har kolera, som på en måte blir den store i, når vi kommer litt inn i nyere tid. Og det er litt naturlig for oss å hoppe dit, fordi at når koleraen kommer, så finner vi ekstremt mye hos oss. Og vi finner veldig mye spennende materiale. Altså, vi kan følge avisene fra dag til dag i koleratida. Noe av det første som slo meg var at journalister har alltid bare gjort det samme. De har ikke funnet på noe nytt i det hele tatt. Det har kommet en del kommentarer om at det er skremmende, og at avisene har disse hvor mange innlagte, hvor mange på intensiv, hvor mange døde. Men det hadde de i 18, 30, 40, 50 årene også. Helt likt. De hadde lange lister over hvor mange smittede og døde det var i forskjellige kommuner, og i de havnebyene som nordmenn seilte mye på. Kanskje du ikke skal dra til London nå, for der er det 1000 døde. Nettopp. Ikke sant? Det er akkurat det samme, disse daglige listene. Selvfølgelig ikke så oppdatert som vi har dem nå. Selvfølgelig ikke fancy grafikk og interaktivitet. Nei, men det kunne de ikke se for seg heller, så det oppleves jo på samme måte. De gjør akkurat det samme. Dette bare gjentar seg hver gang vi pressedekning av epidemier er lik hele veien. Og da så jeg en annen ting når du først inne på det på koleraen, for koleraen har tross alt sitt eget navn. Mm. Men hvis du går enda nærmere vår tid, for borte i USA så er det en president som kaller dette for Kinas syker, ja. Ikke sant? Og hvis du går inn og ser på epidemier senere, så er ikke det noe Trump har funnet på heller. Altså her har du spanske syker, engelske syker, Hongkong syker og så videre. Hva er spanske syker for eksempel? Det er en influensa, antagelig en form for svine- eller fugleinfluensa. Det er litt vanskelig å tolke. Ja. Men egentlig akkurat det samme som har skjedd nå, selv om korona er en helt annen sykdom, så er det smitte som har spredt seg fra dyr til mennesker. Mm. Og så viser det seg at selv om dyra har tålt dette viruset fint, så gjør ikke vi det. Og spanskesyka var jo en type influensa som ikke var kjent her, så ingen hadde noe særlig motstandskraft mot det. Vi er mange år før vaksiner kommer. Mange utviklet lungebetennelse, men antibiotika var jo ikke i produksjon ennå, selv om den var oppdaget. Den fantes, men den var ikke i produksjon. Vi kunne ikke lage det i stort mann. Og da fikk man jo den her voldsomt alvorlige sykdommen uten noe reell mulighet for å hjelpe de som ble syke. Og hjelp oss som kanskje ikke har tidslinjer helt i hodet. Hva tid er vi nå? Vi snakker fra 1917 til 1920, altså mot slutten av og rett etter Første verdenskrig. Da snakker vi om et Europa som er delvis i ruiner. Norge har ikke nok stått utenfor krigen, men preges jo også av disse folkevandringene som pågår av flyktninger etter krigen, soldater som reiser rundt. Norske sjømenn har jo hatt storhetstid å ta med seg smitte. Og det blir voldsomt, det hele. Og en ting når vi var inne på dette med navnet, altså grunnen til at det heter spanskesyke, er at Spania heller ikke var med i Første verdenskrig. Så de hadde ikke pressesensur og skrev om denne sykdommen. Og så lurte folk på hvorfor er det bare i Spania de blir så syke da? Men realiteten var jo at hverken briter eller tyskere hadde lyst til å fortelle hvor mange soldater som lå og døde av dette i skyttegravene. Det var krigshemmeligheter. Det var nettopp. Og i tillegg, og ryktet sier jo at hvis du går følge smittespredningen helt tilbake, så kom den faktisk kanskje med amerikanske soldater fra kontinentet til Europa når USA ble med i krigen. Veldig sannsynlig at den kom derfra. Men Amerikas syke hette den altså ikke. Nei, den gjorde ikke det. Nei, vi har jo disse, ikke sant? Du nevnte Hongkong-syken, vi har hatt Asia-syken. Ja. Som var store pandemier, men som Norge kom seg veldig fint gjennom egentlig. Ble ikke så mye verre. Så den siste sånn store pandemi som virkelig rammet oss, 50 000 døde omtrent i spanskesyken, det er jo 100 år siden. Ganske nøyaktig 100 år siden nå. Det er jo en av grunnene til at vi har vendt oss mot historien. For dette er 100 år siden den siste store pandemien. Vi har tatt med en til i det prosjektet vi har jobbet med, og det er HIV-AIDS. Ja. Og det er også fordi at
pandemi og pest er ikke bare knyttet til sykdommen i akkurat dette øyeblikket når det spør seg ut, men det også, som Chris var inne på, et stigma. Spedalskhet, lepra, den syke som selv skyldig eller syndig. Og her var jo HIV-AIDS-epidemien veldig tydelig på det. Ekstremt tydelig. Og den kom jo, altså første dødsfall av AIDS i Norge 1983. Ja. Det 11 år etter legalisering av homofilt samliv. Ja. Det en tid hvor hvor man ser lyspunkter, hvor man ser at nå skal det være lov å gå ut av skapet. Mm. Det skal få være lov å være meg selv endelig. Mm. Og så skriver de fleste aviser med ord som homsepesten. Ja. Og det blir lov å bruke et sånt stigmatiserende ord om det. Det greit å gjøre det. Og det også noe av det vi tar frem i kildene, som veldig nærme oss for å se på hva pest og pandemi har betydd. Men vi må avslutte, men jeg har to spørsmål igjen til deg, Chris, for du ikke bare historiker, du også lokalhistoriker. Jeg gjør det. Så det ene og i Norge det veldig mange som interessert i lokalhistorie, som jobber med lokalhistorie, slektsforskning og sånt, og det ene jeg vil spørre deg om først, det hva vi på Nasjonalbiblioteket har gjort for at folk skal få tilgang på kildene. Men det andre du også må svare på samtidig, det hvordan man kan finne dette lokalt ute der man fra. Nei, hva vi har gjort, det jo for det store publikum der ute i landet, som ikke i Oslo sentrum, så det jo digitalisering, tilgjengeliggjøring. Nå har vi hatt utvidet tilgjengelighet til materialet vårt, men fremover så vil det også være mulig gjennom folkebibliotekene å få tak i alt det digitale materialet. Der har vi blant annet alle de lokalhistoriske tidsskriftene, hvor man får høre om spanskesjuka i vår bygd. Man får høre om koleraen i vår by. Alt dette materialet er kjempeviktig, og så kommer lokalavisene på toppen, og de går ofte ganske langt tilbake. De går i hvert fall tilbake til spanskesjuka, mange av dem. Så da kan man få det her lokale blikket på hva det som foregår. Man kan se annonsene som står der, hva skjer, ikke sant? Den store runden med dødsannonser, fulgt av den store runden med stillingsannonser. Sånn verden. I tillegg så det jo det at hvis man har fint sommervær, så trenger man jo ikke å grave seg ned i bøker hele tiden. Det går an å gå ut i landskapet. Der finner vi veldig mange steder kolera-kirkegårder, for eksempel. Det ble påbudt å anlegge kolera-kirkegård, som skulle ligge litt unna det andre, så man ikke fikk smitte. Og noen steder så var det ikke et eneste kolera-dødsfall, men de anla en kolera-kirkegård allikevel, for det hadde staten sagt. Nettopp. Det litt sånn som man hadde stengt i skolen i Kautokeino, om det ikke var et smittetilfelle på Emils omkrets. Ikke sant? Man gjør det man får beskjed om. Og det her finner du spor av, ikke sant? Disse små gravlundene et eller annet sted, litt unna det andre. Ofte med et lite minnesmerke som forteller at her var det. Tusen takk til Chris Nyborg, som historiker ved Nasjonalbiblioteket. Du finner altså spor av pesten, pandemien, epidemien, ikke bare i samtidens aviser, men gjennom hele vår historie. Og du finner den lokalt, og du finner den i de store mytologiene, og du kan også nå gå inn på mb.no og finne den på den siden man har lagt som vi kaller epidemier, hvor man har lagt i tidslinjer, hvor du kan gå inn og finne store deler av det materialet som Chris nå har snakket om.